som vi ser her, sykkelvei, regnbed og trær. Og den vil bidra til en grønn og trivelig møteplass på Furuset, som er i tråd med å utvikle Furuset fra senter til sentrum. Her får vi en bussholdeplass med relativt høy standard, tillater jeg meg å si, med granittdekke, store busskur, eller leskur, som jeg har skjønt at det er egentlig mer det korrekte faglige begrepet på det. Og vi får også trinnfri innstigning, som vi vet er viktig for universell utforming og for at alle kan benytte seg av kollektivtrafikken. Det betyr at tilgjengeligheten og reisefriheten for beboerne i området her, den vil bli bedre. Her viser vi at det er mulig å utvikle nullutslippsbyer som er både bærekraftige og attraktive. Og dette prosjektet setter Oslo på kartet som en leder innen grønn byutvikling. Dette er bare et skritt i retningen av utviklingen og områdeløftet på Furuset, og jeg gleder meg veldig til fortsettelsen. Tusen takk til deg. Da skal vi høre litt fra prosjektlederen i Bymiljøetaten, Sissel Vestervik Mort. Vær så god. Hei, Sissel Vestervik Mort ved Bymiljøetaten, ja. Takk for det, Randi. Aller først vil jeg bare si tusen takk til bydelen her på Furuset, bydel Alna. Det har vært så utrolig imøtekommende og behjelpelige med alt underveis i byggingen. Så det har vært en fryd å bli kjent med Furuset, et område som jeg ikke var kjent med i Oslo fra før. Så det har vært kjempegøy å jobbe her i snart 2 år. Jeg vil også takke naboene våre. Jeg har folk som bor her, men også ikke minst de som driver bedrifter her. Det har vært litt krevende å jobbe i den nybakte bollelukta fra bakhuset, men det har vi blitt vant til å klare å motstå. Men for å bygge denne gata, så har det vært et samarbeid. Og samarbeid med mine gode kollegaer i Bymiljøetaten og mine gode kollegaer i vann- og avløpsetaten, og også Oslo Sensio, som er de som har lagt fjernvarme i gata. Så har vi fått oppdraget å gjennomføre denne byggingen. Og da nå i november 2 år siden vi signerte kontrakt med vår entreprenør, PA Entreprenør, så er det representert her i dag. Og det har vært utrolig inspirerende og gøy å jobbe med en så profesjonell og fin entreprenør. Det vi står nå i dag. Og PA Entreprenør er en veldig fremtidsrettet entreprenør. Som vi har sett at det her alle maskinene har vært elektriske. Og det har jo vært veldig populært, og vi har jo hatt besøk av både Statens vegvesen, Drammen